Bare åpne øra og lytt til hva universet sier. Vi er ikke ett skritt nærmere å finne Cyborg. Hvis vi bare hadde et spor. Det er håpløst. Det er urettferdig. Jeg har ikke beste duden min lenger. Vi har fortsatt det meste av hverandre. Ja, 4 av 5. Ikke verst. Absolutt ikke verst. Jeg vil bare ha Cyborg. Kanskje vi kan være bros for deg? Hi, brother. I do not care of a particular type, for I admire all pies equally. Kjøttbollefest! Hvem vil ha kjøttboller? Gjør ikke noe for meg, mamma. Booyah! Skabra-boos! Fibbidibli-boo! Skabra-bang! Det er ikke det samme. Jeg kan ikke bo her lenger, altså. Jeg må stikke. Men når kommer du tilbake? Når jeg finner meg selv, mamma. Åh, der er jeg! Hei! Hallo der, kjekkassen. Du er så søt, ja. Lykke! Du har funnet deg selv! Betyr det at du skal bli her? Nei, jeg er fortsatt nødt til å finne meg selv på en ikke et speilbild i vindumåte. Klikk på abonner, så går du ikke glipp av en eneste Cartoon Network-video!